God landsmøte. Som sørlending og Agder-representant vil jeg snakke litt om primærnæringene på det blide Sørlandet. Kystfiske er ikke det største i Skagerrak, sett mot nordlige og landsdeler, men er likevel viktig. Og fra Agder støttes sentralstyrets forslag 523B om kvotefordeling. Det er viktig at det er kvote til den lille fiskebåten som leverer lokalt, fortsatt. Og at ungdom kan få si til kvote som rekrutteringskvote. For våre fiskere er jo CO2-avgift en utfordring. Er det allerede presset næring, så reiser de i dag til Danmark for å følge diesel da de er ute og fiske. Hvordan er klimagalskapen blitt da du kjører halve sjøen rundt for å følge diesel? Det er lov å bruke høye selv i miljøspørsmål. Skogen må vektlegges mer i klimapolitikken. Ny planting og bærforvaltning av lavproduktiv skog må styrkes. Ikke bare for klima, men også for grunneieren og for industrien. Treforedling lokalt eller innenlands er god miljøpolitikk og god industripolitikk. Så er det Agderbonden. Agderbonden har sine utfordringer i dagens økonomiske jad. Den typiske Agderbonden er et blandingsbruk med litt skog og jord og husdyr. Jorden ligger spredt med transport. Økonomisk er det ikke bedre enn ellers. Kanskje heller litt dårligere her nede. Vilkårene til små og mellomstore bruk må gis levelige vilkår. I mange av kommunene på Sørlandet i dag så kan du telle antall melkeprodusenter på ei hånd. Viktige beiteområder ble ikke brukt, kulturlandskapet går igjen, og vi vet at hver bonde sysselsetter 2,5 årsverk. Da er det mange arbeidsplasser ute i bygdene som må bevares. De tre viktigste tingene for landbruket på Agder er inntekt, velferdsordninger og tollvern. Men nå det gjelder for bonden, ikke om 5 år. Senterpartiet med Trygve i spissen må være krystallklar om framtidig inntekt for bonden. Det handler om levende bygde, beredskap og ren mat. Takk for meg.